Nå skjer det ting i det norske YouTube-miljøet som bekymrer oss litt. De siste årene har vi sett at stemningen har blitt litt dårligere, altså både i videoer og i kommentarfelt. Det har i økende grad blitt populært med exposed-videoer, og nå pågår det en sak hvor Benjamin Foss, også kjent som Tappelino, anklager en del kjente YouTubere for svært alvorlige kriminelle handlinger. Vi synes det er viktig at man er kritisk til det man ser på, og ikke tror at alt automatisk er sant. Men hvordan skal dere vite hva som er sant, og hvordan skal dere forholde dere til dette? Exposed, det er en type videoer hvor man forsøker å etterligne undersøkende journalistikk. Media har avdekket en del viktige saker i samfunnet gjennom tidene, blant annet at USAs president Nixon avlyttet motstanderne sine ulovlig, altså demokratene, og fant også ut at Jimmy Savile, en veldig kjent BBC-programleder, var pedofil. Men det tar veldig ofte tid før ting dukker opp i media, og derfor tenker nok mange at det er fint med YouTubere som tar tak i saken selv og får noe ut fortere. Problemet er at det er en grunn til at media jobber sakte. Det er en metodikk bak det, og så er det en idé om at det man sier skal være sant. Fordi media har en avtale med hverandre, som dere kanskje har hørt om, som heter Vær varsom-plakaten. Og den sier at man skal kontrollere opplysninger for å sjekke at de er riktige, at man skal sørge for å ikke si mer enn man har dekning for å si, at man skal unngå å dømme folk før de faktisk har blitt dømt på ekte, og at man skal gi folk mulighet til å forsvare seg fra anklager som de har fått. Det betyr at når vi sier i denne videoen at Benjamin Foss har anklaget folk for alvorlige forbrytelser, så må han få lov til å komme med det som kalles for et tilsvar. Og Benjamin hadde dette å si om saken. Han skriver i et svar til FlippKlipp at han mener disse anklagene bærer mye vekt, men at han i hovedsak kun tar for seg saker hvor han er overbevist om at saken ikke hadde gått rettens vei, eller eventuell straff hadde blitt frafalt. Så hos en YouTube-kanal er det rett og slett ingen som passer godt på at det som sies er sant. Det må du passe på selv. Og det kan være vanskelig, fordi som vi vet veldig godt, så stoler seere ofte veldig på det YouTubere sier. Så pass på tilliten din. Det at en YouTuber som du liker forteller deg noe, betyr ikke at det er sant. Det gjelder også oss. Så hva skal man gjøre med det her? Vi har noen tips. Veldig mange forskjellige folk kan mene at de har funnet noe sykt som du må vite om. Men hvordan kan du vite hva som er sant? Og hva skal man være ekstra skeptisk til? Her har du 5 ting du burde se etter. Hvem sier det? Hvor har de hørt det? Kan det være en annen forklaring? Hva forklarer offeret av anklagen seg med? Og er det nok bevis? Så først, se på hvem er det som mener det her. Hvis det er en erfaren journalist i en stor avis som har en sjef som følger med på det de gjør, og som har inngått en avtale om at ting skal være sant, da kan du stole litt mer på det. Hvis det er en YouTuber, eller en person som ikke har noen som følger med på det, så bør du være litt ekstra skeptisk og kanskje kreve litt mer bevis før du tror på det. Sjekk også hvor de har fått informasjonen fra. Er det bare et rykte? Er det noen meldinger fra en person man ikke vet om man kan stole på? Eller bygge saken på 3 år med etterforskning fra et erfarent team? Flinke journalister jobber også mot alternative forklaringer. Kan det være en annen grunn til at folk påstår at dette har skjedd? Eller kan det hende at hendelsen er riktig, men forklaringen er feil? Har du fått anklagedes side av saken? Medias avtale Vær varsom-plakaten gir folk muligheten til å forsvare seg. Det betyr at om du lager en video om en person, skal den personen få forsvare seg i samme video. Men de fleste som omtales i norske exposed-videoer får aldri mulighet til å forsvare seg. Når du har fått noe sånt nå slengt etter deg, kan det være vanskelig å svare på tiltale uten å gi exposed-videoen mer oppmerksomhet. Dette resulterer veldig ofte i at folk som følger med kun får en side av saken, og det er exposed-videoen sin side av saken. Det siste du bør se på er det nok bevis? Hvis noen kommer med en veldig drøy anklage, så burde det også være ordentlig store bevis. I hvert fall mye større enn hvis det er en liten sak. Flere påstander som har dukket opp i exposed-videoer har vært ganske ekstreme. Og da må du spørre deg selv, er det gode nok bevis?
Hvis mange folk allerede mener en ting, så er det lettere å si seg enig selv. Det kan man kalle å slenge seg på lasset. Si at en person, vi kan kalle han Frans, ser en exposed-video om at Bye-Bye bruker bleie. Frans tror på alt som blir sagt, og dagen etter så forteller han dette til sine 5 nærmeste venner. Disse vennene har ingen grunn til å ikke tro på Frans, så de tar det for god fisk, og vips så er det 6 stykker som tror at Bye-Bye bruker bleie. Videre spres budskapet i videoen til resten av klassen, og ingen har noen grunn til å ikke tro på det, fordi så mange tror allerede på det. Og i tillegg så føles det bra å være enige om noe. Vi liker å være enige om ting. Så plutselig er det en hel skoleklasse som tror at Bye-Bye bruker bleie, uten å i det hele tatt egentlig ha vært kritisk til noe som helst form for informasjon. Bye-Bye får 60 nye kommentarer på sin nyeste video, hvor det står «Æsj, du er en ekkel gammel mann som bruker bleie». Og på exposed-videoer så er det ofte veldig vanskelig å komme med kritiske kommentarer. Det er alltid en trofast følgegruppe som henger med under de exposed-videoene, og som skyter ned kritiske kommentarer. Og det kan være for eksempel at en person sier «Jeg stoler ikke helt på informasjonen som er her». Bildet ser litt fake ut, kanskje et eller annet sånt. Og så får du en kommentar «Lol, oh my god, kill yourself». Ikke si «kill yourself» til hverandre. Det føles som en digresjon å begynne å snakke om det, men folk må slutte å si «kill yourself» til hverandre. Dette har jeg faktisk sett opp til flere ganger i kommentarfelt. Noen prøver å være saklige og kritiske, men svares av andre ved å bli oppfordret til å ta sitt eget liv. Det er ikke greit. Det at flere slenger seg på ting som der gjør at det også er lettere å si drøye ting. Og det har dukket opp ganske mye syke greier på YouTube rundt det community her, hvor folk lager videoer, ber folk ta livet av seg selv, kommentere på det i deres kommentarfelt. Ja, det er en internet-meme, det er noe folk sier i noen miljøer og synes det er kødd, men det er også en ekte oppfordring til noen som kanskje har det vanskelig om at de skal drepe seg selv. Det er sykt! Og på toppen av det hele, når det gjelder å være kritisk til kilder, så gjør det at folk ikke har lyst til å kommentere kritiske kommentarer på for eksempel exposed-videoer. Og det er et kjempeproblem, siden da er det bare en sånn malstrøm av folk som mener det samme, som bare drar kvaliteten på hele kulturen rundt oss da, i YouTube-miljøet nedover. Og det vil ikke vi ha noe av. Dette er ikke en type video vi lager veldig ofte, men vi synes det er veldig viktig å snakke med dere om det her. Og det er sikkert flere av dere som har spørsmål, kommentarer, innspill og så videre. Så snakk med oss om det. Vi vil veldig gjerne høre fra deg, men vi vil også si fra om at på akkurat denne videoen så kommer vi til å gå gjennom hver eneste kommentar, så kanskje det kommer ut litt tregt. Ta vare på hverandre. Vær hyggelig, og så ses vi snart. Ha det bra.